Johanna vil spørre Jan Fredrik hva klokka er. Hvordan kan hun gjøre dette på en god måte når det er stille i klasserommet? Jan Fredrik, hva er klokka? Hei! Hvis en er inne og det er rolig rundt en, er det fint å bruke en rolig stemme. Jan Fredrik. Ja? Hva er klokka? Han er 10 på 2. Takk. Når en tilpasser stemma, slik at han ikke forstyrrer andre, er det lettere å snakke med folk inne. Hvis det er bråkete, må en kanskje gå litt nærere den en snakker til. Og kanskje snakke litt høyere enn inne. Hei, se hva jeg fikk i går! Oi, så fancy, det var kul! Ja, den er vanntett til 140 000 meter! Nei, er det sant? Ja, det var det broren min sa! Ved å tilpasse stemmer til situasjonen, er det lettere å la andre høre hva du sier.